Ja, nå skal vi se litt på hva egentlig en løk er. En løk, det her er en typisk rødløk, sånn som du kjøper den i butikken. Med løkskall, og så ser du litt røtter under, og sånn. Så hvis vi tar og deler den i to. Så ser vi at den løken, den har det løkskallet på utsida, og så har han en base her som er ganske hard. Det er den som kanskje vi skjærer vekk når vi skal tilberede løken. Men tingen er at den basen her, det er en viktig del av løkens vekstpunkt. Den basen her er der hvor røttene kommer ut, og det er der hvor de løkbladene kommer ut. Her. Så hvis du tenker at det her er en vanlig blomst med en lang stengel med blader oppover, så trykker du den helt sammen, så er det situasjonen i en løk. Så det her er stengelen og bladene som kommer ut på hver sin side. I midten av løken så er det et vekstpunkt. Det tuppen her, det er her hvor løken vokser. Og hvis du vil la en løk stå veldig lenge, så vil du se at også når den begynner å blomstre, så kommer det opp i midten av løken. Nå her har vi delt over en amaryllis, og den har jo mye kraftigere røtter enn den røde løken. Men du ser det samme, den her løkkaka som er stengelen til løken, og så vekstpunktene som er i midten. Og hvis du har en sånn amaryllisløk til jul for eksempel, så er det jo typisk at du ser de grønne bladene, og så kommer blomsten opp i midtpunktet, for her er vekstpunktet til løken. Akkurat den samme oppbygningen har vi for eksempel her på purreløken, med den løkkaka og vekstpunktet i midten, og den vanlige gule løken, kepaløken. Så alle løker er bygd opp på samme vis, altså fullt i blader som er presset sammen, og i den løkkaka som er stengelen til planten.